Og hver blir jeg synge etter nå, så tenk som er 18 for her. Nå er slutt for å drikke kaffe og ete. Nå får jeg se dere Atter og Philip og kompani for å synge leiegående sange. Så og til nokka plass her framme ved syne av Andro her, så velkommen. Ja, vi börjar med att synka Sigmund och Heier. Så jag reste upp och synka väl vi. Och med gärna näck fram. Lunch nu. To heila vår Herre och konkurrent. Och inte kan mätas vid det du ger. To heila vår Herre och konkurrent. Och inte kan mätas vid det du ger. Guida fiskar, jofta och tillbya till vårt hjärta blir ett här. Som heilar du en ax, det heilar är god. Och när vi fiskar, hinner vi är god.
Du är struja vinnar och är vinnar mycket starkt och styrke värde till himmel vark och vägen kan trött och medge du blick beofta vi får höra vispor från Marskos morse, så gör vi ett ta antemoin.
som savnas där när jag skulle prisa Ja, så kör Marcos här ett spår. Hallo, jeg heter Marcos Mortensen, og jeg ætler å fortelle dere om min herre og frelsere. Og først og fremst vil jeg gjerne ta oss om hvordan stor han og alt det som han kan. Som vi sier i første Mosebok, kapittel 1, vers 1. Og i opphav skapte Gud himmel og jord. Han skapte himmelen og jordene. Og i jøkta første kapitlene og i første Mosebok ser man bare hvordan han skaper heimen og hvordan han gjør mennesker og han gjør fuglene og han gjør fiskene han gjør alle jordene, alle plantene han har skapt alt som han alt han avgjør og i åpenberingene 1:8 stender Jeg alfa og omega, sier God Herren, han som som vær og som kjemer, hin allvalde. Han alfa og omega. Han den største, den mest allmektige God. Men som negativt sikkert av hørst, så gjør det mennesker til at synden kom inn i heimen. Ja, det synda av. Og i kapittel 3, vers 6. Kvinnan sa nu at treet var godt å ete av, og til var egen av lyster, og at til var tre som ein måtte innskja seg til å få vid av. Hon tog ta av fruktene atoi og at. Hon gav eisne mannesønnen, og han at. God har sagt at de ikke skulle ete av trænen, og enn gjør de det. De høtte alt. De var skapt alt var godt, inntil de gjør de opprester mot gode. Og hvis vi tar i rombrevet, her. Ja, 6:23. Her sender lønnen og synden gjever deie. Det vi vet av synda, det vi har mennesker synda det gjør det at all manna atten under til dome. Hvis vi synda, så skulle vi straffast. Vi skulle framfri en dom en dag. Og
Og det som er for å si at jeg nå ta si er i kærleika. Tog at jeg vil ikke ha nækar en dag i framtiden skal standa framfor domstolen og hugsa hvor sier ikke mer hvordan alvarsamt dette virkelig vær og det nå er for sent. Det som jeg får lese det til er i åpenberingene 20, 11-15. Jeg sa nå størst kvitt hasete, og han som utisett, for Asjon hansara flytte gjør og himmel, og staver ikke funnet heimen. Og jeg sa henne deg, stor og små, standa for haset noen. Bøker var latnar opp, og ånder bok var latnar opp. Det var bok Lufsens. Henne deg var dømt etter tog, som skriva vær i boken, etter verskonsøynen. Heve gav atter henne deg, som ut i våre, og deien og deierrykje gå atter henne deg, som ut hjemme våre. De var dømt, først etter verskonsøynen. Deien og deierrykje var kastet i eldkjekven, hetta var henne annar deien, eldkjekveren. Om onkur ikke fanns skriva vår i Lufsens bok, var han kastet vår i eldkjekven. Ja. Du til reier å møte gode tunnen? Du skriva vår i Lufsens bok, vinner min? Etter øyelig områdende er skilja til som stender her, at man må være skriva vår i Lufsens bok. Så en dag så er det for sent. Så stender i Markus kapittel 13. 13, vers 32. Men tante og tøyma veit ånden, helter ikke enklaner i himmelen, helter ikke sjåneren, ånden utan feiren. Ånden veit han det, da han kommer atter. Ånden veit når det er for sent. Ånden veit når livet endar. Men Gud gav okna en utve. Og det første som jeg atler lesa fyrir, det var om kærleika hansara til okkara, som vi sutja i Johannes 3, 14-16. Ein som Moses litt opp ormen i øymørsene, skal menneskesåner være litt opp, for jeg kvørt han som tror skal ha evet liv i honom. Tui så elskar jeg god heimen at han gav sån sin hin einborna, for jeg kvørt han og tror han skal ikke fortapast, men ha evet liv. Ikke sendte god sånn i heimen for å døme heimen, men for at heimeren skulle være frelster vid honom. Vi tar synda, vi tar gjort opprester mot det gode. Vi ikke til verdt. Vi kunne ikke gjøre. Men Gud gav oss en utve. Han sendte sin son her nye, som ta lampe, ta heilige lampe, at dødja fyrir okkon, så vi kunne leva. Så vi kunne leva og i atler over sammen vi honom. Og i atler eisne teka Esaias 3:5. Her. Ja, jeg er sånt nervøs. Jeg tror ikke det sier her. Han rann opp som veik planta for Asjon hansara, som rådskåd ur torrare gjør. Han var ikke favor og hei ångatord. Vi så han, men han sa ikke ut at vi kunde tokka til hansara. Vannvirdur var han, folk vendte seg fra honom,
maver, fotler i poinne og kunne gjøre sjuko. Han var ein og folk fjallir anlite fire, vannvirdur, roknaver for åndsje. Men det var sjuker okkar og han bær. Det var poinner okkara, og han leie av seg, og vi hilde han være hemsøktan, slittnan, plavaen av gode. Men han var særlig for brott okkara, sårar for miskyr okkara, straffen var lagt av han, så vi skulle ha fri, og vi saren hansara vi grøtt. Vi viltes ødla lei som sier, vi vente okkom hver som vi, men Herren lät falla av han skuldene og la av okkom. Skulden i la av okkom golden. Vi manglar bare at jeg motor og sette alle dokkar av Herren. Så har vi et evet liv. Og til vinneren det som atle å fortelle tikkun. Alt det her som akkurat fortalte tikkun til min vitsspor. Alt det her, det trykk vi fullt og fast på. Hvert år i Bibelen trykk vi fullt og fast på passar. Og jeg kan fortelle tikkun til at det heter ikke av meg sjølvun. Det heter alt tog jeg vil ha en så kærleksfotland god som kan fyrtjeva okko menneskjon. Ja. Og som cirka 11 år gammalt, da tok jeg mot herren. Og nei hans herre enn i mer det. Og ta for vera så i alle over. Jeg får livet sammen med honom. Amen. For nu å høre Bethny Jakobsen synge sang for jorden. Hej tid. Ja. Det är bara att höra samarbete med kväll, så jag kom. Ja, så jag det så sticker ju så, men vad är det där? Tack. Tror jag att det är kväll. Jag heter Bethny Jakobsen, jag kommer från Fokla4. Och ja. Ja. Jag kan lägga som Marskos, så kan jag också vittna att jag är i en frälsningssal. Och på den måten jag till röjar och möta gode. Men ta och då drös skrev helt min. Spurte mig om jag såg sang så säger hon att även att möta gode. Och jag försöker på en huxa okej för chanser kan man synja om det. Och jag kände faktiskt ångan sang så jag kort bara sån lista och play av Spotify. Så kom hesne chankrin cha CC Winans eller Winans, which looks more uttala. Han heter I Never Have to Be Alone. Han syns om här att dagliga möta gode och söka han. Ja. Jag har gossar upplevt här att jag vet att skriva Ulfens bok som Marcus nämnde. Men till att söka god dagliga kan öliga ofta virka som ja, och det är det harsht och det är det ordentligt lätt och det är det syns det mest. Men hur som kan säga det så väl. Ja, nästa vers jag kan bara läsa det upp. Här säger hon waking up, another cross today, the weight's a lot this time. So much is on my mind. Lonely heart, don't desert the one you know will love you best. Open up so he can breathe again and put the storm to rest. Ja, jag tror jag på en sanger. Jag finns Evi, Benjamin, hjälpa mig. Inte lika stor manning som Philip Company, men ja, vi får bra.
Waking up, another heavy heart and burdens I can't bear. Does anybody care? Seeing more of what I'm wishing, less of what I have to share. Miles away from what I need, and yet so close when I'm in prayer. That's when I close my eyes, take some time and realize that He was always there. Truth is He never left. That is what the Spirit says, and I believe it so. I never have to be alone. Waking up, another cross today. The weight's a lot this time. So much is on my mind. Lonely heart, don't desert the one you know will love you best. Open up so He can breathe again and put the storm to rest. That's when I close my eyes, take some time and realize that He was always there. Truth is He never left. That is what the Spirit says, and I believe it so. I never have to be alone. Lonely heart, don't desert the one you know will love you best. Open up so He can breathe again and put the storm to rest. Oh, that's when I close my eyes, take some time and realize that He was always there. Truth is He never left. That is what the Spirit says, and I believe it so. I never have to be alone. I never have to be alone. Ja, takk for det. Tilbake. Vi synes ikke sannsyn til å større nå.
større, du større, synder sigra, du med frelste, skriva stendur, Kristus risen, Jesus du, nu Herre er. Terra byrjan du mun verja komst att frälsa vinst du sa krossets skulden golden bär du större, du större, synder stiga, du med frälsa, skriva stendur, Kristus risen, Jesus du, nu Herre. Du större, synder stiga, du med frälste, skriva stendur, Kristus risen, Jesus du, nu Herre. Landet vera hårt och helga, landet och helga, landet och helga, landet vera hårt och helga, landet och helga, landet och helga, landet vera hårt och helga, landet och helga, landet och Jesus du, nu Herre. Du större, synder stiga, du med frälste, skriva stendur, Kristus risen, Jesus du, nu Herre. Otroligt kos och kärlek du heldur mig. För morgon och där står mig när. Och på alla nätta lite i handen och bärar mig. Och jag vill det tänna vill bäst hem. Du var
så kärleken till heldur mer. Kvann morgon och dags du mer när. Och på badan löta lyfter han till med och värar med. Och jag vill tjäna vid värsta. Så jag har en vitsspår från Esterbäck. Hej. Jag är Ester. Så. Jag vill gärna vittna att det är frälst. Och jag får be läsa ur Lukas 15. Heter det Luknelse. Jag har alltid så öliga och mynda på kärleka Guds lockare. Lukas 15, vers 1-25. Och han säger, "Mäver heit för syner. En yngre torra säger färgsyn, färger, ger mig han passion av åktene som är luknast. Så skifter han gösse mittlen torra. Ikke mengar der høtta, sauna en yngre sonen alt så saman, og for oss det til land lengt borster. Her spilte han borster, alla oksuna ring og løyve. Men da han hadde brukt alt opp, var hør hungersne i hese samme landet. Han byrja å løye nei. Da får han og helse til øyne månen her i landen, og hesen sendte han ut av marssyna, å sitte til svinnen. Og han tror etter å fylle buksyna dreven og svinnen ut.
og ingen gav hon nekka. Da sier han, da rekker han i seg selv og sier, hvordan mennesker daglåna mennesker ferier har vi ikke iverflå og breie, og her dår ikke i hungre. Jeg skal røysa meg og ferie til ferier og sier vi han, ferier, jeg har syndet mot himmelen og fyrt her. Jeg er ikke vært langer ut av sånner tøyen. Lett meg slippe å være som en daglåna mann tøyen. Da røstes han og kom til ferier. Men med han innbær lengt borster, sa ferien han, og han tykte hjertelig sint i hånden. Han var rennande og leip om halsen av hånden og kysste han. Men sonen sier vi han, ferie, jeg har sint mot himmelen og fyrt her. Jeg er ikke vært langer ut av sonen tøyen. Da sier ferien ved tjenere sønner. Ferie etter henne beste klærne og lette henne ut i, og gjør vi honom ring av håndene og skrekker av føttene. Ferie skyen etter gøyngerkollen og dreper han og lette henne ete og være glede. Det som sonen må være deier og vår livande etter, har mistet noen fonder. Det blir jo nå å være glede. Jeg hadde etter så vøker mynte på kærlighet av godslokkere. Altså, vi så ikke her at da sonen blir sin parst av arven om, så vann vi den pappaen til at arver ikke nekka står og få for en foreldre dodja. Han blir om etter åren, og han vil alt annet. Men allikevel så elsker pappaen han. Og vi synta og vi er øvlig mot det gode. Og hentan synten, hun skilder oss fra gode. Og vi romper om 3 og stender og utlaver synta. Men Gud, han elsker oss allikevel. Han gav sånn for oss. Så vi kunne bli frelst. Og det så jeg nevnte på frelster. Det stender i Apostelstøvne 16:31. Tar svære av. Trygg på Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Til hos ut. Ja. Jeg har alltid østene hvis hun gjør at pappen har boi etter sonen, eller han ser sonen da han kommer med rådjønnen, at pappen har først en rennende med sonen. Jeg har lyst til så vekkert at eller ta, så rann en pappafigur ikke. Det gjør det man bare. Men pappen har for rennende med sonen, og tog ikke han alt for sonen. Og heter det. Alltså Gud, han sender upp på er etter ter. Og han vil låta gjerne at to venter vi og ikke samfunnet vi ham. Ja. Så Gud, han lønner seg her. Jeg må si hver støv du er støy. Og han ikke bare har samfunnet vi til. Og at du skal elske ham. Og høymeren, han har bare en stort glede av jobba. Men jeg god til bærende glede og frier. Og det kan jeg vittne om at det er det beste som jeg har valgt å løpe noen til å være fyllt av gode. Og jeg vil nok bare at jeg så ikke skilje god elsker deg, og han lønner seg etter deg. Og at det tog ikke vente vi. Og jeg tok så om det er til å gjøre med etter gode. Ja. Amen. Tack för det. Ester. Ja, vi får synge nok sanger og har for enda møtt. Så ja, så det er nok stille sanger. Hva går jeg skal opp? Frälsare kom, sa min väster och minst till Golgata träd.
möjligt det här med att frälsa allt det som är hejen är råkne fyre skall. Lei meg til din kross, her som blåer an. Ei moik med moin god, tui hjärsta brann. Och jag kom igen, men du frälste mig. Så lei mig till rönder som är fräschna vår vid som är hejen är rakt med fiendska. Lei mig till den kross är så blåer an. Ei moik med moin god, tui hjärsta brann. Allt jag kom igen, men du frälste mig. Så du hjärsta. Lei mig till du hjärsta. Lei mig till du hjärsta. Lei mig till du kross är så blåer an. Ei moik med moin god, tui hjärsta brann. Och jag kom igen, men du frälste mig. Så lei mig till din kross, här som blåer an. Ei moik med moin god, tui hjärsta brann. Jag kom igen, men du frälste mig. Så lei mig till din kross.
så sara efter att känna hans fräls och frid. Nu fyllt når sin så lojande ström. Kom till nu tunnar i frälsande stig. Kom till Jesus, trötta tänkta hjärtan. Kom igen ner till han börjar hans favor är höjden. Oj, han fattar Ja, så tager vi tvær sanger. Har en ark til venta. Og ja, her er frelsar. Just
din egen med dig. Jag får tjata helt spänst. Ja, så sørste sang kveld var det myrske kveld også. Child
krosset. Öppet stigar Stor stande vid hans bröst. Velkommen til endan. I kvöld så bjóar Sylvia Mellumgård inn. Hon bor i Gytla gøte Nudge halvtid det var, oppe i Høyvøk. Ja, woho. Hvis jeg grava korst, så gjør jeg vindmøller, så er det kors skreft. Hvis du gjør jeg radarkobler, så går det enda mer skreft. Så hvis jeg ivaskar det, så må du ikke spyrre omkring. Etla leida av sånne langsane, Gytla gøte Nudge i Høyvøk. Her er jeg velkommen til en drekkamann nu 18 år. Jeg har at det har sånne bananer som ikke bøkter her oppe i Høyvøk. Tigger i morgen så blir det familjekafé her klokkan 2, møter vi klokkan 4, og møter vi eisen i anna kvöld klokkan 8, og så møtes dere atter her til Åby hus klokkan 11:30 i anna kvöld, og glömde jag nämna att jag för till några bor eller några basar att för trapporna här som det är välkomna att jag hittar till, spyrja och köpa kort och ta också tillfär. Ja. Bara att det komma och i pausen och så är att för trapporna här. Jesus säger i Matteus 6, vers 22, mångs skulle säga vid mig inte, Herre, Herre, här vi inte profetera vid navnet honom, rike ut idlar antar vid navnet honom, og gjørs mange krafter gjør vid navnet honom, og ta skal jeg se vittna fyrreteimen, jeg har aldri kjent tikkun, færre borste fra meg, tid som gjør det året. Jesus sier at det er færre enn det er vært hei, som heldig ikke være frelst. Var jo ikke vi i andalen arbeid? Var jo ikke vi i pjus samkom i arbeid? Men det høyde omgang det være som og sunnet nå steg vi kross Jesus er lost fra synden i her. Det omgang det kom til tryggva Jesus tidlig måter honom frelse hansere. Hva hoksar du å gjøre vi tøyna synd? Hoksar du å røyna sjálv eller sjálvur? Eller hoksar du at du kviler trygt og at du døpter som bad, eller døpter som vaksen, at du konfirmerer over, eller foreldrene ganga møte, eller at du er pjo i antallen arbeid, glöm det. Så er du lykka nøystader som onker som onga du hørst om Jesus. Hva gjørst du vid dina synd? Paulus sier vi til i Kolosse at gode lykka i at all fyllninger skulle byggva og i hånden, altså i Jesus, og ved Jesus gjør alt sånt vi ikke ver nu til som han gjør ned, eller til som himmelen er, ta i han gjør det fri vi blåe kross hans her. Til sattmål sammenhenger arbeidsmarsken det, eller nu hesa togina, og onker du er vera sindra rumpli og folk er åsamt, og så kommer onker inn og røyne gjøre en semje. At to man låra sindra her og gjør her, funnet, super, skriv under, yes, til fri 1 år, 2 år, ganske 3 år. Vi møyna synd og vi tøyna synd. Her var bare eit å gjøre at det skulle offrast et lydalist, man kan si mynda til lydalist lamp. Jeg klarer ikke meg selv at gjalda for møyna synd. Og leve opp til Guds standard for å kunne være i hans nerver. Du klarer det ikke.
Du har ikke en chans. Det hjelper deg ikke å være på i antallet arbeid. Det hjelper deg ikke at du ikke sundagslu, du ikke møte. Du må komme til hettar, takka Jesus for frelsene, at han døg av krossen for tøyna synd, for møyna synd. Jeg har gjort det, og jeg er ikke bedre enn noen annar. Johan er ikke bedre enn noen annar. Men du kan takka for frelsene, at Jesus døg av krossen for møyna synd. Jeg har takka for døg for møyna synd, og tøy kan jeg kvila trygt ut tøy. Ut fra hans året kan jeg kvila trygt ut tøy, og det er ikke etter som mer å gjøre. Jeg skal ikke leve opp til noen standard, jeg kan kvila trygt ut at Jesus bär allan domen for alla møyna synd, og jeg vågner at du har fangat her, om ikke spyrs omkran, pratar vi omkran, hugg som hettar. God, og takk at for dette kvöld og kunne være sammen her, atter i år. Og vi blir virkelig om at du skal kalla til frelse i kvöld, Herre. At åker som åker sjunker her, åker kan oppleve dette her, at standa løster fra syndene, standa løster vid tvinkross. Blir virkelig om at du skal frelse i kvöld, Herre, syng noen ødler, og dette vikskiftet, disse der som vil være sammen, vittnesbord i Sanje og i Tale, Herre, og eisen at bare at være sammen og prate sammen, og hun noe sammen, oppmuntre noen annan, og møte noen folk, Herre. Vil du ikke synge dette vikskiftet, jeg blir virkelig om at du skal samføre omkring i kvöld, om han sier nei stedet stå utan til, Herre. At han nyttar ikke at røyna og i gunn sjalvun, men til bæra deg i tøyn av krossen som kan løse oss fra synd. Prysa til God, for at du elskar oss, og gav til for at bjerge oss. Amen. Takk for i kvöld.